Minste kvadraters regresjonslinje. Vi starter med definisjonen av det vi kaller SSE, som er det her. Og det her er utgangspunktet. Det her er en definisjon. Og det her er utgangspunktet for minste kvadraters regresjonslinje. Og før jeg spør spørsmålet, hvorfor er det det? Hvorfor er dette utgangspunktet for minste kvadraters regresjonslinje? Så har jeg lyst til å spørre et annet spørsmål. Og det er følgende. SSE, hva det står for det? SSE. Engelsk da, det er en engelsk trebokstavfortkortelse. SSE. Sum, og den andre S-en. Square, ja. Og ena. Error. Hva er dette på norsk? Sum, square, error. Vi kan egentlig bare bruke det engelske, for vi skjønner hva det betyr. Sum, kvadrat, avvik, eller feil. Sum, square, error. Og squaren, hvor kommer den fra? Får vi kvadrere det? Og da kommer det viktigste spørsmålet i den sammenheng. Hva er dette et mål på? Og jeg har tatt figuren på projektoren her som er relevant i den sammenheng, og så spør jeg spørsmålet, hva er SSE et mål på? Vi kan ha, hva kan vi si først om SSE da? Hvilke mulige verdier kan SSE ha? Kan SSE være negativ? Nei, SSE kan ikke være negativ. Hvorfor ikke? Fordi den er kvadrert, ja, helt riktig. Kan SSE være null? Ja. Hva betyr det? Hva er eneste måten å oppnå at SSE er null på? Det er en og bare en måte å oppnå at SSE er null på. Hva betyr det? Når inntraffer det? Når de ligger på linje, ja. Når alle punkter ligger på linje. Og hva betyr det matematisk da? Dette er linja, estimatet. Nå skriver jeg bare OBSI på den der for observasjon. Hva betyr det da hvis SSE faktisk er lik null? Hva betyr det utifra det jeg nå her skrev? Ja, det stemmer, og jeg skal si det høyt så alle hører det. Det at SSE er lik null betyr at estimatet, vårt estimat, er akkurat det samme som det observerte. Altså at dette her er lik null, og det at dette er lik null, det betyr jo, da må jo denne være lik null. Altså, estimat, altså forskjellen mellom observasjon og estimat er lik null. Og hvis vi flytter den på andre siden, så får vi bare det at observasjon og estimat er samme ting. Og hvis observasjon og estimat ligger på samme linje, nei, hvis observasjon og estimat er samme ting igjen, hvis forskjellen er null, ja, da må de være lik. Og hvis de er lik, så betyr det grafisk sett at de ligger på samme linje. At de ligger akkurat på linja.
Det er det det betyr når det null. Hvis SSE-en stor da, hva det betyr, nå skal vi ikke si i forhold til et eller annet, men la oss bare si at den stor sammenlignet med noe som naturlig å sammenligne med. Hva betyr det i en sånn sammenheng som det her, hvis SSE-en stor? Eller spørre et annet spørsmål. Hvilken av disse to har størst SSE? Er det denne som har størst SSE? Er det denne som har størst SSE? Ja, hvorfor? Ser vi det bare med blotte øye? Fordi at det er større avstander mellom punktene og linjene. Hvis vi tar E1, 2, 3, 4 og 5 og kvadrerer dem og summerer dem, da blir den summen der fordi at avstanden jo større. Og her det mye mindre avstander, og da blir SSE-en mindre. Så hvis vi har en tilfeldig linje som ikke er den beste passformen, så kaller vi den bare A pluss BX når vi snakker om linjær regresjon. Er det noen som kan forklare til meg hvorfor jeg kaller det, ikke kaller det her A og B, men alfa-hatt og beta-hatt? Er det noen som kan forklare motivasjonen for notasjon at vi går her fra A og B, som jeg vil kalle linje, til alfa-hatt og beta-hatt? Hvorfor gjør vi det? Hva er motivasjonen for en sånn notasjon? Det er riktig. Og la meg si det en gang til så alle hører det. Det er da at alfa-hatt og beta-hatt, de er den spesielle verdien av A og B, som er sånn at det er den som gir minst SSE. Alfa-hatt og beta-hatt, det er de hatt-estimata som er sånn at det er den linja som passer best med de midte datasettet. Det betyr at det er den som gir minst SSE. Så den linja som gir minste sånne vertikale blå linja, det er den beste SSE-en. Den som passer best. Og den er bestemt av den A-en og B-en som gir best, og den skilles ut fra alle andre. Og derfor den A-en og B-en som skilles ut, eller den A-en og den B-en, for de er unik, som skilles ut fra alle andre A og B-er, de har fått et eget navn. Og i tillegg til at de har fått alfa og beta, så hatte vi dem for å understreke det faktum at hatting har noe med estimat å gjøre. La oss si at altså SSE her nå, den er en funksjon av A og B. Er det noen som vet hvorfor SSE er en funksjon av A og B?
denna linja. Det är den linja där i hot. Och den linja där, den estimerar vi som en linjär linje a plus bx. Så det här är estimatet vårt a plus bx, alltså en linjär linje, rätt linje. Slik att se att denna här i hot estimerade linja är en funktion av a och b. Så må också SAC vara en funktion av a och b. Visst SAC är en funktion av a och b, så kan vi plotta det här i AB-rummet. Slik att vi har för forskjellige a här och för forskjellige b här. Den speciella a:n och den speciella b:n som ger minst SAC, för vi önskar ju ha minst avvik, den inträffar där. Den speciella a:n som inträffar akkurat där, den har fått ett eget namn, nämligen alfa hat. Och den speciella b:n, ja, det är lite vanskligt att tegna 3D då. Man låt mig bara vara lite generös. Och den speciella b:n där detta inträff när vi är i bunden av skalan vår, den speciella b:n som inträff akkurat där, den har fått ett eget namn, nämligen b hat. A hat och b hat. Det är den speciella värdien för a och b där vi akkurat är i bunden av SSE-kurvan. Visst vi matematiskt ska finna bunnlinjen här, vilka ligning är det som bestämmer ett bundpunkt av en funktion med två variabler? Vad är det som bestämmer det? Vad är det som gör att det punktet där skiljer sig ut från alla andra punkt? Vad som är noll? Stigningstalet är noll. I vilken riktning då? A-riktningen eller B-riktningen? Bägge två, ja. Med andra ord, detta är betingelsen som bestämmer minimumspunkten till AB. Och detta är det som bestämmer vår alfa hat och beta hat. Med andra ord, alfa hat och beta hat, det är de speciella värdena av a och b som är sådana att den deriverade, alltså stigningstalet i a-rättning och b-rättning, är noll samtidigt. Det betyder att den deriverade i a-rättning och i b-rättning är noll samtidigt. Och här är betingelsen. Så det betyder att då går vi från den situationen här till denna situation där a hat och b hat, då liksom går vi från en dålig passform till en linje till den bästa passformen av en linje. Och visst vi tar och deriverar detta här sånt som vi gör här nu, vi tar och deriverar denna SSE som funktion av a och SSE som funktion av b. Deriverar med hänsyn på a och b så att bägge lik noll.
Och så, hvis vi går på sida 290 blank, så gör vi en del tekniske ting här som vi inte ska bry oss så väldigt mycket med. Men det att komma därifrån och få ett uttryck för alfahatt och betahatt, det är lite teknisk regning, och detta är den tekniska regningen. Då kan vi visa att och det här ska jag bara skriva upp resultatet. Detta är betingelsen för att vi får detta resultatet. Det som sker behind the scenes här, alltså mellan den gröna linjen här, det är lite teknisk algebra. Och det ska inte vi lage för stort nummer utav, för det är lite manipulation av summa och brukar det faktum att vi har definition av s, x, y och så vidare. Det är däremot vill att ni ska veta, det är om vi spör frågorna alfa hatt och beta hatt. Hur kommer de likningarna fra? Eller lite mer precis sagt, vilka betingelser är det som bestämmer alfa och beta i minste kvadraters linjära regressionslinje? Vad vill locket svara då? Vilka betingelser är det som entydigt bestämmer och entydigt ger alfa hatt och beta hatt? Vilka betingelser, vad vill locker svara då? Den deriverade av hänsyn på a och b var lik 0, det är riktigt, och kanske ända mer precis, betingelsen ligger att med passer bäst, så menar vi att SSE är så liten som överhuvudet möjligt. Och det att SSE är så liten som överhuvudet möjligt, det betyder att vi i AB-rummet må finna minimum. Alltså där SSE är minst, för det är minst möjliga SSE vi vill ha, alltså bundpunkter. Och då vet vi från matta att det som bestämmer entydigt det punkten där, som gör att det punkten där skiljs ut från alla andra punkt, det är att den deriverade i den och den riktning samtidigt är lik 0. Alltså att stigningsdalen här är på väg neråt, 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 flatt, upp, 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 upp. Så flatt betyder 0. Och det är där. Men det är också flatt i utöver tavla riktning. Och det är där. Så i en tvådimensional tredimensional plott så är bundpunkten bestämt att du har en deriverad i två riktningar. Det bestämmer det här. Okej, låt oss säga att vi har en tabell nu då, en situation. En tabell av observationer. Och så ska vi finna linjen. Låt oss se att vi har en tabell. Är det enkelt att finna y-bar utifrån en tabell? Vad är y-bar för något? Det är genomsnittet, ja. Det har vi faktiskt lärt om i kapitel 1. Så själv om vi är färdiga kapitel 1 för länge sedan, så slipper vi inte så billigt nu. Och den är också enkel att finna. För den har vi en formel för. Och har vi glömt den, så är det bara att slå upp i formelsamlingen. Inte i kompendiet. Formelsamlingen.
x bar da, den jo like enkelt å finne. Det bare ta snitt i den. Sxy da, hva det for noe? Er det noen som husker hva Sxy var for noe? Sxy. Dere skal få slippe å slå opp på side 45 i kompendiet, men der har jeg slått opp for dere. Kapittel 1. Hva er Sxy? Empirisk kovarians, ja. Og empirisk kovarians, hva er det et mål på? Ja, det er et operasjon, men det er ikke det det er et mål på. Hva er det et mål på, empirisk kovarians? Samhandling mellom X og Y, ja. I hvilken grad X og Y har noe med hverandre å gjøre. Det er rett. Og så skal vi dele på en karen der, og hva dette er for noe? S, X i andre. Empirisk varians, ja. Det stemmer. Så dette er variansen. Så når vi har observasjoner, slik at det bare er en liten digresjon på det her da. Skal vi se hvor jeg har plassen. Kanskje her. Hva er det der for noe? Hvilken størrelse er dette? Var x. Hva er var? Det er varians. Hva er det varians av? Ja, og x er... stokastisk variabel, ja. Den tilsvarende størrelsen til variansen til en stokastisk variabel har altså en tilsvarende størrelse i observasjonssammenheng. Hva heter den? Empirisk varians, ja. Slik at dette er bare varians, og dette er empirisk varians. Men for å skille dem så kalles varians i stokastisk variabelsammenheng for var. Mens i empirisk sammenheng, i forbindelse med observasjoner, så kaller den bare Sx i andre. Helt forskjellig notasjon, men det er samme størrelsen, men det her er for en type objekt, nemlig stokastiske variabler. Det her er variansen, altså usikkerheten, for en annen type objekt, nemlig observasjoner. Så det å finne beta-hat, det er jo det samme som at, ok, da må vi finne først den empiriske kovariansen, og deretter den empiriske variansen å dele på. Ser dere at det her med varians faktisk bare er, i en viss grad i hvert fall, kapittel 1-stoff? I stor grad så er dette her kapittel 1-stoff, det her med regresjonsanalyse. Og så er det ispedd med litt komplisert teori, da får vi finne den minste her, og da er litt derivasjoner, og da litt matte, og derivasjon i et tredimensjonalt plott, og da må du ha en derivert i begge retninger. Nå er det lik null. La oss se på det her, for det her ble litt teoretisk. Men som sagt, jeg har på side, hvis alle slår opp på side 291, så skal vi se på den læresetningen sammen. Der har vi summert opp dette her. Og la oss lese den setningen sammen, der det står. Vi har altså et observasjonspar, et observasjonssett. Og det betyr at hvis det nå faktisk da, tar og ser på øvingen vår, som er den her, det er ikke sikkert dere har begynt på den enda, men det betyr at vi har en tabell. Dette er et observasjonssett, og dette er oppgave 6, som har noe med et eiendomsmeglerfirma å gjøre.
som har observert pris kontra areal for å se om det noen sammenheng og i hvilken grad det sammenheng mellom pris og areal. Og da har de gjort en del observasjoner, og det som står her, et sett med observasjoner til en gitt x, så hører det en tilhørende y. Så om dere vil, så kan dere bare skrive over det her, så skriver vi sånn det her, når det står x1, y2, y1 og så videre, så kan dere skrive over sånn, det her tabell. Så det her, som står her, kan du bare sette et klamme over, det betyr faktisk tabell altså, at du får oppgitt i tabellform, enten på et Excel-ark, eller at du bare får skrevet opp i en tabell på et ark, sånn som dere har fått på øvinga. Men det et datasett, og den blir ofte oppgitt i tabellform. Hvis vi da skal finne minste kvadraters regresjonslinje, minste, hvorfor kalles det minste? Hva er det som minst? Hva er det som minst? Hvorfor kalles det minste kvadraters? Hva er det som minst? Ja, det det du tror. SSC, ja. Så det vi faktisk vil gjøre, før vi fullfører det her, så vil vi gå tilbake på 289, og så vil vi se på overskriften her, og avbrøyte litt midt i et læresetning, da, men det her var såpass viktig, synes jeg. La oss gå på 289. Minste, da vil jeg skrive her, SSE min, SSE min, det det jeg mener med minste. Og kvadraters da, hvorfor har vi kalt det kvadraters? For det oppe de andre, ja, som du vil da, så kan du gjøre det veldig kort. Du kan skrive SSE-definisjon, hele definisjonen med summa og sånne ting. Og hovedpoenget er at det en parentes opphøyd i andre. Og regresjonslinje, det betyr at det her er rett linje, og det er det vi snakker om, linjær. Så vi kan skrive parentes her, linjær. Linjær linje, altså A pluss BX. Da skjønner vi hva det her er minste, SSN er minst, det er det det betyr. Kvadraters, jo, SSN har jo kvadrat i seg, i andre for at alt skal være positivt. Regresjonslinje, altså linjært, det i rett linje, rett og slett. Så når vi går tilbake igjen til 291 og skal se på minste kvadraters regresjonslinje, da dette her en tabell, og vi skal finne minste, og du kan gjerne skrive her på minste her, så skriver jeg pil sånn som dette, at SSN minst. Om du vil kvadrater, så kan du skrive sånn som en pil her på side 291. Og da den gitt ved her, ikke a pluss bx, men alfa hatt pluss beta hatt x. For alfan og betan, det var den spesielle a-en og b-en, som har fått nye navn, altså alfa og beta hatt, som er akkurat der. Her er også en a og en b. Her er en A og en B. Der oppe, for den går jo litt lenger opp da, den skåla. Her oppe er også en A og en B. Så det er ufattelig mange, uendelig faktisk mange A og B. Men alfa og beta, det er den spesielle som skilles ut, og det er det som definerer regresjonslinja. Da har A-en og B-en blitt byttet ut med den beste A-en og B-en. Og med den beste så mener vi den A og B som gir minst SSE. Minst error, minst avvik. Og da er alfaen og betaen gitt ved en del uttrykk. Slik at det eneste det vi trenger for å finne linja, det er kapittel 1-stoff.
eneste det vi trenger, det er å finne variansen, den empiriske sådanne, som har med objekter å gjøre, nei, har med observasjoner å gjøre, den type objekt, og kovariansen, den empiriske, mellom x og y. Og hvis vi ser her, så har jeg referert til ligning 1,20, det er definisjonsligningen av empirisk varians. Ligning 1,40, for 1 tallet foran står jo, består jo av hvilken kapittel det dreier seg om. Der er også empirisk kovarians definert, og gjennomsnitt x-bar og y-bar, det kjenner vi jo. Står også kapittel 1. La oss ta et eksempel på side 291, for dette ble litt teori, så la oss ta et eksempel og vise hva, hvordan dette faktisk fungerer. Så alle slår opp der og slår på det eksempelet, og det er faktisk bare et eksempel vi har sett på før. Har vi gjort det der i øving i forbindelse med trailere som venter, eller var det bare et eksempel i kompendiet? La oss se, 292. La oss se på eksempelet fra side 46 en gang til. I dette eksempelet så vi nærmere på et varebottak for vogntog med spesialkods. Det tar tid å laste av et vogntog med denne type last. Transportfirmaet gjør en måling om dagen i en periode på 10 dager. Når en tilfeldig vogntog ankommer, så teller det antall vogntog. Vogntog som er foran i kø, og da er x-ene antall foran i kø og y antall timer du må vente. Og så har de gjort noen observasjoner i antall vogntog som står foran og antall timer ventetid. Og vi har i hvert fall en magefølelse og en intuisjon om at det er en sammenheng mellom hvor lang køen er og hvor lang tid det tar før det blir ekspedert. Og vi tar bare et enkelt eksempel nå, slik at vi ser at teorien stemmer med magefølelsen. Og i neste omgang kan vi gjøre et kjempekomplisert eksempel, der vi ikke har så god magefølelse lenger, men da må vi stole på teorien at den faktisk gir oss rett svar. Så her har vi antall vogntog i kø og antall ventetid, og det ser sånn ut når vi plotter x og y. Så er det 30 vogntog foran i kø, så må du vente i over 30 timer. Det skjønner vi, det tar lang tid. Så la oss se på det her da. Skal vi ta og regne ut gjennomsnittet på dette her? For det er noe vi trenger. La oss bare ta gjennomsnitt. Eksempel. Side 293. Er det noen som husker gjennomsnittet av observasjoner i hodet? Hva er formelen? Gjennomsnitt. Så er n observasjoner. Hva er gjennomsnittet av n observasjoner? Og observasjonene er x. Og her har vi hvor mange observasjoner. Jeg er faktisk litt usikker hvor mange det var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 observasjoner. Da blir det her 1 over 10, parentes. 2 pluss 12 pluss, regner vi ut det her, så får vi 9,2. Hva er x bar for noe i virkelige liv? Ikke gjennomsnittlig ventetid, nei, men det er gjennomsnittlig antall vogntog foran i kø. Det her derimot, det her er gjennomsnittlig antall ventetider, for y er ventetid og x er antall trailere foran. Og det er igjen 1 over 10
gange ventetida, som er 3 pluss 11 pluss prikk, prikk, prikk. Og vi får 9,4. Så 9,4 er gjennomsnittlig ventetid. Hva er feil på det jeg har skrevet med tavla nå? Nå har jeg skrevet noe med feil med vilje. Hva er det som er feil? Vi skal finne variansen til x. Hva er det som er feil av det jeg har skrevet på tavla? X er ikke en stokastisk variabel. Det er helt rett, det er ikke det. Hvis vi skal finne variansen til x, er ikke det vår x da? Hva er det da? S6 i andre, ja. Så selv om vi skal finne samme tingen, men jeg mener samme størrelsen, så er det avhengig av hvilke type objekter vi har. Har vi stokastiske variabler? Eller har vi bare observasjoner? Eller har vi bare, og hva er den tredje og siste type objekt? Kapittel 3 eller 4, eller hva det var? Tredje og siste type objekt vi har lært om i kurset her. Observasjoner, stokastiske variabler og det tredje og siste. Nei, ikke hendelser. Tre typer objekt. En observasjoner, den er vi alle enige i. To, og det tredje og siste er stokkvar. Hva var nummer to? Ja. Nei, det er ikke den type objekter som er sammenlignet i denne sammenheng. Sannsynlighetsfordelingen er ikke det. Mengde, ja. Bra. Mengde. Altså A og B, og det her er X og Y. Og dette her er lille XY og lille YY. Det her er mengde, mengdediagram og Venn-diagram. Det er en type objekt. I hvert fall slik vi har sett på det da. Men det med sannsynlighetsfordeling, det er et godt spørsmål. Det var ikke så dumt svar, skjønner du. Hvor er det sannsynlighetsfordeling hører hjemme han? 1, 2 eller 3? Sannsynlighetsfordeling, hvor hører det hjemme han? Det må være 3. Det må være 3, ja. Fordi at en stokastisk variabel, det er den eneste objektet som har en sannsynlighetsfordeling P. Så selv om x er objektet, så har det objektet en sannsynlighetsfordeling assosiert ved seg. Ja, hvorfor har ikke observasjonene det da? Hvorfor har ikke observasjonene her en sannsynlighetsfordeling assosiert ved seg? For dette her, det er bare faktiske observasjoner. Altså, for eksempel, sånn som i dette her. Dette her er faktisk observasjoner. Dette er det som faktisk skjer, 100% sikkert. Så derfor er det ikke relevant å snakke om sannsynlighetsfordeling dette her. Men vi kan regne på snitt og varians og sånne ting, det er fullt mulig. Men det der er faktisk happeninger som faktisk skjer. Så det har ikke sannsynlighetsfordeling assosiert ved seg. Men stokastisk variabel, hva betyr stokastisk da? Tilfeldig, ja. Det er en variabel som kan ha en tilfeldig verdi. Det kan være veldig tilfeldig, skal jeg si, stor varians. Eller veldig lite tilfeldig, liten varians. Men det er en tilfeldig til en forstand at den har en viss verdi, er bare assosiert med en viss sannsynlighet. Det er bare 70% sannsynlighet at denne x-en har verdien 23. Derfor stokastisk, det er bare denne type objekter som har en sannsynlighetsfordeling assosiert ved seg.
Hvorfor kan jeg ikke ha en mengde og ha en sannsynlighet? Det et godt spørsmål, men det vi kan si, som kanskje litt upresist her, det at det lov å si hva sannsynligheten for at en mengde eller en begivenhet skjer. Det kan vi snakke om. Så det av P av A og P av A gitt B og så videre. Oi, så. Det hører hjemme her. Men jeg vil ha sagt det litt på en annen måte. Det kanskje ikke helt riktig det jeg sier. Da. Altså, det kanskje du har rett og en måte å se det på. Det at det her sannsynligheten for at begivenheten, eller hendelsen, eller mengden A skjer. Så det en sannsynlighet. Så det kan vi si assosiert med den der. Men vi kan ikke si det at, jo, jeg tror det riktig som du sier. Jeg tror det riktig som du sier, fordi at vi har også det her, at sannsynligheten for A pluss sannsynligheten for B pluss sannsynligheten for alle sammen, det må være like igjen. Så jeg tror faktisk ikke det var så godt spørsmål dette her. Jeg tror jeg trekker litt tilbake formuleringen min og sier det at både den og den har sannsynligheter for assosiert ved seg. Og hvis vi nå, veldig bra spørsmål, og hvis vi nå går tilbake igjen til kapittel 1, eller kapittel, så skal jeg vise det hvorfor det er riktig å si det der. For hvis vi ser på den her, kan dere slippe å slå opp. Men den her, mengden, den er assosiert ved at enhver hendelse må være mellom 0 og 1, punktum. Det er ikke noe tvil om. Og i tillegg til det, så må summen over hele utfallsrommet være like 1. Så en hendelse, eller summen av hendelsene, må være like 1, så det er riktig at det må faktisk være en sannsynlighetsfordeling her også. Men her da, har jeg tatt feil her, eller? Nei, da tror jeg det er riktig å si det jeg sa. Nemlig at det her er faktiske observasjoner. Og når det er faktiske observasjoner, da er det bare ting som skjer 100%, så da er det ikke snakk om noen sannsynlighetsfordeling. Men sannsynlighetsfordeling PA kan bare være det i mengde sammenheng. Dette er jo betinget sannsynlighet. Det var Bayes lov, det var total sannsynlighet. Det var oppsplitting av utfallsrom og alt mulig rart som skjer her. Og her stokastiske variabler, det er jo definitivt en sannsynlighetsfordeling assosiert ved seg, men ikke her. X-en er 2, 12, 1, 1. 12 minus snittet, og snittet er 9,2. I andre pluss. Er det noen som husker formelen for kovarians, samvariasjon mellom to observasjoner, x og y, empirisk kovarians? Hvor skal jeg sette pilen her? Empirisk, 1, 2 eller 3? 1, 2 eller 3? 1, ja. Er det noen som husker formel for empirisk kovarians?
noe med x, y å gjøre. Hva var faktoren foran da? 1 over. Ja, og så en sum. I er lik 1 til n av minus x bar, var det ikke det? Gange. Riktig, og da blir det her 1 over 10 minus 1. Så tar vi den første x-en inn da. Og hva er den første x-en? 2, ja. Minus snittet til x, og snittet til x er 9,2, ja. Opphøyd i. Nei, jeg skulle ikke opphøyd i andre der. Men vi skal gange med første y-verdien, og det er 3, ja. Minus snittet til y, som er pluss, så tar vi 1 til. Neste x-verdien er 12, ja. Minus snittet til x, og snittet til x er fortsatt 9,2. Skal vi gjøre det samme for y? Hva er nummer 2 på y-en? 11. Minus snittet til y, og hva er det? 9,4, ja. Pluss. Så gjør vi det her. Litt mye arbeid, men etter hvert så får vi 90,8. Vi skal regne ut alfa og beta. La oss ta beta først. Hva er det vi trenger for å regne ut betaen? Vi trenger SXY, og SXY det er i vårt tilfelle 90,8. Hva mer trenger vi? SX i andre, og SX i andre det er 94,6. Da har vi betaen. Da er den i boks. Og så skal vi regne ut alfaen, og alfaen er y-bar, og hva er y-bar? Minus beta-hatt, og beta-hatt det kjenner jo fra foran, for det er jo gitt ved uttrykket der, og x-hatt, x-bar da 9,4. I neste time så skal vi faktisk sette inn verdier og se hva vi får, og det vil fullføre vår regresjonsanalyse for dette eksempelet. Så nå har vi gjort alt grunnlaget, og så skal vi bare ta sjarmøretappen i neste time, og vi finner regresjonslinja i neste time.